sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Og jeg er Helle Sangfugl. Og i dag så skal vi ha yoga challenge. Helle har vært veldig snill og blitt med meg på det her, og jeg er den minst bøylige personen ever. Gjør det vondt å sitte sånn? Ja! Så jeg tenker at introen trenger ikke å være så mye lenger. At vi bare setter i gang. Pia er bak kamera med bilder som vi nå skal gjenskape. Yogamattene er, vi trenger å stengte opp her igjen. Så da starter vi sånn at jeg kan slippe opp den posisjonen her, tror jeg. Ja. Og så skal vi panne mot panne. Og så må vi ut med... Og så bøye ryggen. Og så opp magene. Ser det riktig ut? Guro, du må lenger ned i ryggen. Sånn, ja. Skal vi legge opp armer? Er det sånn liksom strake armer, eller? Ja, strake armer. Og så armene. Og så ned. Rumpa ut. Ja, namaste. Namaste. Yay. Rumpe mot rumpe. Rumpe mot rumpe. Rumpe mot rumpe. Cirka. Hold deg, Guro! Jeg slipper deg ikke! Altså, jeg får ikke dette av meg sammen med mer enn det her. Det klarer jeg. Bare gå opp sånn, tror jeg. Arme først, tror jeg. Jeg sikkert forsvinner. Og sånn er det litt sånn. Sånn. Ok. Og så på yttersida. Ok. En, to. Skal vi prøve et bær først og så et annet? Hvilket bær da? Ja, men jeg er jo fleksibel. Ja, men hvorfor mygger jeg da på ryggen? Ja, på ryggen over jo. Oh, Jesus. Ok. Sånn. Oh, ja! Og så rett ut på beina, Guro. Du er litt skjeit. I know. Ok, vi bare sånn. Mm-hmm. Og vil du være foran eller bak? Du kan være foran, du. Ok. Og da skal jeg sitte... Ja, så du skal vende overkroppen, ja. Og så skal jeg ta... Der, og så skal du ta... Hei, hei! Er det riktig? Jeg vet ikke. Jo, ja, det er riktig! Oi! Vi kan dette! Yeah! Jeg skal bli... Okay. Klarer du? Nei! En, to! Oh, jeez. Ja, da må jeg nesten være den som står, tror jeg, for jeg klarer ikke å ligge... Eller jeg kan ligge på magen sånn, kanskje. Har vi den? Ja! Sånn, og så armen over her, og så hodet mot hodet sånn. Jeg tror du skal... Jeg... Albu mot... Sånn, ja. Hånd mot albu. Åja. Og så... Har vi den? Ja! Da er det tid for siste øvelse. Ja. Og det er... Yay! Så er det. Ja, ok. Da skal ikke beina stå helt inntil hverandre, så må vi stå og lene sånn. Sånn. Ok, og så... Sånn. Har vi den? Yay! Tusen takk for at dere så på. Det har vært kjempegøy, og man blir faktisk litt sånn småvarm av det. Så det var dagens treningsøkt for oss. Ja. Som sagt, kanalen til Helle er linket under her. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!